inn i byen hvis det har vært noe sånt nå I tre av dagen. Men uoffisielt da, Magnus, Mathias Bergstrøm, vi har med oss da Espen Andre Øvrekie. Vi har Espen Lappen, vi har Martin Sveen, og vi har Jensen og Førke Moskal, så noen kjønnelsen fra B-finalen. Det tar jeg ikke sjanse på når jeg ikke vet hva eventuelt dømt I den tre omgangen. Thank you.
vært med på. Så Lundhaug kommer seg vel I gang igjen på han. Aulum opp på han nå, for Lundhaug gikk I alternativen. Lund kommer seg også I gang. Den gikk hver slutt når det hold. Han må bare bryte. Lundhaug står rett opp på mål. Der gikk panseret til Mario også. Og dit diverse deler. Den gikk I første omgangen også. Og Mario også to runder igjen. Markus Lundhaug har det kontroll på dette her nå. Men Ludvig Lund fortsatt jager Aulum. Og Mariossen langt opp I skolen. Det brenner under bilen til Mariossen. Det brenner under bilen til Mariossen. Håper for å stoppe han. Og grannsprøntighet for å følge av Karoline Nordvik. Og Panko inn rett bak Karoline. Prøver å begynne da. Karoline er greier ut etter inn. Yeah.
Tøftemoa på en fjerde. Ja, jager hverandre I to gang på førerne nå. Marius Kallstad og Mathias Bergsjøbrenne Morten. Men henger på, altså Kristoffer Torgersen henger på disse to. Ah.
så går det på ytter, og faller Fadum går på ytter. Ja, Fadum går på ytter, og så kommer Arne Nys på ytter av Erik Jensen. Tett der, hvor det bare Fadum som stikker. Gunnar Fadum fikk noen meter her nå. Arne Nys, og så kommer Erik Jensen side lengst der. Over og ut med ham. Bjerknesten av side om side med... Ja, hvem det? Hol. Så på vei fram. Da Hol på Bjerknes hele veien nå. Bjerknes greier å holde ut da. Bjerknesen holder an da. Siden Hol på tre